Hallois. God morgen. Nå er det søndag den 6. januar. Klokka er nå 13.34. Jeg sto opp for sånn halvtime siden, eller jeg våkna kanskje sånn, ja, kvart på ett eller noe sånt nå. Så det. I dag så tenkte jeg å la YouTubere styre dagen min, rett og slett. Så vi kan vel egentlig bare gå rett inn i det. Det blir jo på en måte en vlogg. Det som skjer i dag er at jeg skal tilbake igjen til Oslo. Nå er jeg i Tønsberg. Det glemte jeg å si. Så ja. Nå snakker jeg fortsatt med Isabel her. Men for å fortsette litt på det jeg snakket om i sted, så spurte Eplekakefrida om når jeg skulle stå opp i dag. Og hun sa heldigvis at jeg kunne sove så lenge jeg ville, så det var helt nydelig. Så da har jeg egentlig sovet til sånn 12:30, så det er jo veldig, veldig deilig. Vært sånn på en søndag når skolen begynner i morgen, liksom, så det er helt nydelig. Fantastisk. Veldig takknemlig for det, Frida. Og så skal jeg også til Oslo. Så spurte jeg Trine Vidal når jeg skulle dra til Oslo. Skrev hun først at jeg skulle dra sånn klokka 8 på morgenen, men jeg tror ikke det går noe tog. Og nummer to, jeg har ikke lyst til å dra så tidlig, og jeg bare sånn, det skjer ikke, liksom. Klokka 8 på en søndag. Ja, som sagt tror jeg ikke det går noe tog så tidlig. Og hvertfall ikke noe buss herfra. Nei, ok, jeg hadde ikke kommet meg til Oslo så tidlig, faktisk. Så det er veldig greit. Så sånn at jeg skulle dra i to-tiden, og nå er klokka 2. Jeg skal ta bussen veldig snart til byen, og så ta toget klokka 3, så på en måte reisen min starter nå da. Så ja, synes jeg har gjort en ganske god jobb akkurat nå, faktisk. Tenker at vi egentlig bare ses når jeg drar. Nå skal jeg på en måte bare rydde litt sånn her. Snakes on the plane. Da gasser vi til Oslo. Føler meg helt jævlig, så det er helt nydelig. Føler meg som en treåring, liksom. Fordi jeg må ha på meg den stygge capsen her, fordi håret mitt ser jo da helt jævlig ut. Åh, gud. Så har jeg jo ikke med meg så mye klær til Tønsberg, vet du. Så det er jo liksom litt sånn redusert. Føler meg litt som en sånn klovn med de her skoene til dem også. Altså, jeg har jo mest lyst til å bare gjøre sånn, men da blir jo håret nesten bedre, vet du. Nei, det er ikke det, vet du. Swag. Der er vi. Hei, guys. Nå drar vi til Oslo. På søndager i Tønsberg så går bussen hver andre time. Så det er jo litt vanskelig å vite nå om jeg egentlig rekker et tog her. Fordi nå tar jeg en buss som går 14.47. Og da er jeg i byen 15.05, og så går toget mitt 15.08. Så da er det 3 minutter på meg til å komme fra liksom bussen bort til togstasjonen. Noe jeg sannsynligvis ikke rekker, men altså, ja. Heldigvis går toget en gang i timen, altså. Da får jeg bare vente en time i byen på en søndag. Det er ikke en dritt å gjøre i byen selvfølgelig på en søndag, liksom. Men ja, nei, vi får ta det her som en tur, tenker jeg. Nå er vi busstoppet, og venter egentlig bare på bussen. Egentlig alt for tidlig ute, den kommer ikke for om sånn 10 minutter. Åh, deilig. Bussen skulle vært her for sånn 3 minutter siden, og det står at den ikke kommer for om 2 minutter. Så jeg tror ikke jeg rekker det toget jeg egentlig skulle ta, men det får bare være. Da får jeg bare vente en time i byen. Yay! It's beautiful here though. Som dere så nå, så jeg toget mitt, men det kjørte før jeg rakk å komme ut av bussen, så det er helt nydelig. Da har jeg en time på meg til neste tog går. Da tenkte jeg at jeg kunne jo egentlig dra på, liksom, dra og kjøpe noe mat, eller bare, altså, det er jo ikke noen ting annet å gjøre her nå. Og da spurte jeg egentlig Tina rett og slett om jeg bare skulle ta og dra på Mac'eren eller Burger King som er bak der. Og Tina sa Mac'eren, så når jeg får til Mac'eren, så også at jeg skulle prøve Sweet Potato Fries, som jeg faktisk aldri har prøvd fra Mac'eren før. Ja, det blir spennende, så nå går jeg nedover til Mac'eren. Jeg kan jo ikke sette meg der alene, det går jo ikke, men jeg må bare ta det med og sette meg på togstasjonen, tror jeg. Ja, jeg tror vi gjør det sånn. Så nå går jeg på det som vi kaller narkotorvet, rett og slett. Eller fint sagt farmannstorget. Og går nedover mot Mac'eren, der er det alltid folk man kjenner, så det er helt nydelig. Nå er det kaldt, så nå må jeg legge ut kamera. Jeg tror jeg er veldig andpusten i det klippet. Jeg er litt sliten, jeg skjønner jo. Sånn er så kleint. Det er så kleint. Jeg tenkte kanskje man kunne gå gjennom senteret liksom på søndager, men det gikk ikke det, eller? Gud, så kleint. Ja, gud. Det er så kaldt i dag. Hvorfor er det så kaldt i dag? Skjønner ikke det helt. Nå så har jeg fått min søtpotet fries og cola som jeg tok, fordi altså, ja, jeg vet det er jævlig å ta cola, men de har ikke Pepsi Max på Mac'eren. Så da ble det rett og slett cola den gangen her. Krisestemning. Nei, så jeg tar jo cola om ikke de har annet. Sånn som her, men altså, vil jo helst ta P-Maxen min da. De bakkene her er faktisk jævlig å gå opp etter Mac'eren. Jeg er så sliten at det hjelper. Men ja, nå skal jeg gå bort til togstasjonen. Sette meg der i sånn en time og vente på toget mitt. Yay!
Beautiful Tønsberg, der er togstasjonen. Nå har jeg litt tramp på kamera, jeg er iskald, ja, jeg er helt rød på fingrene mine. Toget går om 45 minutter eller noe. Yay! Nå skal jeg sette meg der og bruke 4G på å sette seg på YouTube-videoer. Moodle! Nå hadde kameraet mitt gikk tomt for strøm da jeg gikk inn på toget, så jeg har ikke fått filmet noe etter det, men jeg har nettopp kommet inn i leiligheten i Oslo og tenkte bare å gase videre, alt jeg får si. For jeg spurte Yvonne om jeg skulle dra på spa i dag, eller om jeg bare skulle chille hjemme. Jeg har ikke vært, altså, dere som har fulgt med på kanalen min en liten stund, dere vet at jeg hadde en periode hvor jeg var på spa hver dag. Hadde en månedsabonnement på spa, men det har nå gått ut, for at, ja, det er noen måneder siden, rett og slett. Så i dag tenkte jeg å kjøpe nytt månedspass. Jeg tenkte bare sånn, jeg kan ikke kjøpe månedskort, for jeg synes det var så digg å være på spa. Nå skal jeg starte på spa, jeg la på mobilen min bare litt rann. På spa så har jeg ikke så lyst til å vlogge. Jeg filmer kanskje et litt klipp med mobilen min bare liksom. Rett og slett bare flytt på spa, så jeg er på spa for å chille på en måte. Og bare slappe av, høre musikk og bare bade og være i sauna og dusje med i tropical showers og også med. Og da blir det litt sånn ferdig, så skal jeg vlogge, så beklager for det. Så ja, nå er klokka rundt 6, og jeg tenkte å dra på spa. Veldig nice. Så nå kjøper vi måtte abonnement, hvis det er lov å si, på spa. Veldig nydelig. Føler meg skikkelig sånn rolig, skikkelig sånn calm. Love that for myself. Jo, nå lagde jeg meg litt brødskiver. Det tok jeg faktisk et valg på selv. Beklager for det. Og nå skal jeg redigere enten en video dere ser på nå, eller en annen video. For jeg vet ikke helt hvilken jeg legger ut i morgen. Ja, fordi jeg spurte jo for så vidt Sara i dag om jeg skulle redigere video eller ikke. Og Sara sa at jeg skulle redigere video, så da er det det jeg gjør. Det er så digg, for alt har gått helt etter planen, sånn, hvordan skal jeg legge frem det her? Jeg hadde svart det samme på det alle YouTuberne har sagt, hvis du skjønner, sånn, altså, alt har gått akkurat den veien jeg håpet. Kunne ikke bedt om en bedre dag, faktisk. Skulle hatt noe salami, salami eller salami, hva sier man? B-max, helt til det jeg sa på. Eventuelt noe mer, ja. I look so good, this lightning, like, oh my god. Litt av en falukår, skader jo ingen. Eventuelt litt ketchup for å toppe det hele. Også grillkrydder, fordi altså jeg har blitt hengt av på grillkrydder. Ja, så godt. So you love me slaying that variert kosthold. Falukorv, salami. Og så for å bare toppe det hele. We love me slaying this variert. Oi, lol. Ja, det blir jo en heftig brødskiv å spise den her. Herregud, nå satt jeg den ned her, ikke sant? Nå skulle jeg ta i AirPods'a mine, men så kom jeg på. AirPods'a har jeg glemt der nede, på spa. Jeg hadde lagt det i morgenkommet, og så hadde jeg på en måte lagt den sånn til vask, ikke sant? Når jeg var ferdig, så måtte jeg ned, og de hadde holdt akkurat på å sende som en tralla. Å Gud, men jeg fikk dem i hvert fall tilbake igjen. Helt nye AirPods, herregud, det er så bom. Ja, nei, men nå, redigering. Nå er klokka litt over 9, og nå er det snart tid for å legge seg da. Så jeg spurte Mina, Mina Jakobsen på YouTube, når jeg skulle legge meg i dag. For jeg har en tendens til å på en måte ligge våken helt sinnssykt lenge, liksom. Altså, jeg kan ligge våken til 1-2 på natta, når jeg starter på skolen klokka 8, liksom. Og ja, that's not a good lifestyle, så da får vi prøve å ordne litt på det. Mina sa til og med at jeg skulle legge meg klokka 9. Ja, klokka er litt mer enn det nå, men jeg tenkte at jeg skulle legge meg nå da. Og det betyr også at det er avslutning på denne vloggen her. Jeg føler på en måte at dette har vært en veldig krevende dag, fordi ja, som jeg sa tidligere, at alt, på en måte, alt jeg har gjort i dag har jeg også villet, på en måte. Sånn da jeg planla dagen min i dag, så tenkte jeg at den kom til å se akkurat sånn ut, sånn som den faktisk så ut, fordi ja, jeg var heldig med at folk var snille med meg i dag, faktisk. Så thanks to the YouTubers som var med på denne videoen her. Det betyr veldig mye, og det er skikkelig gøy å lage sånne her videoer. Jeg har fått skikkelig sånn bra respons på de, og synes det er skikkelig gøy å ja, lage litt sånn annerledes vlogger da. Men ja, nå skal jeg legge meg som Mina sa. Hvis ikke så blir det vel biwak.
Og så tenkte jeg at vi egentlig snakket i neste video, som vel blir på fredag. Denne videoen tenkte jeg laste opp i morgen, ferdig redigere liksom til det klippet her. Så det er veldig ålreit, så da laster jeg opp den her i morgen, og så snakkes vi på fredag. Abonner på kanalen min hvis du har lyst på mer sånne her type videoer, hvor jeg blander inn mine YouTube-venner og ja, egentlig bare litt sånn fun stuff. Og gjerne lik videoen hvis du skal lage flere sånne her videoer, fordi det er veldig viktig med å vite at folk faktisk liker å se det. Jeg gjør jo YouTube ganske mye for dere som ser på også, og sånn, hva skal jeg si, jeg vil jo at det jeg lager skal være godt likt, at folk faktisk gidder å se på det. Så gjør gjerne en tommel opp om du vil se mer der, så vet jeg det. Var det noe mer da? Kommenter hvilke YouTubere du vil at jeg skal ta med på sånne her type videoer. Du skal nok få med de fleste, altså. Jeg skal prøve på det. Men vi snakkes i hvert fall i neste video. Peace out, guys! Some love.